Men det er jeg som har drept folkene. Ingen kan ha gjort det. Alle kan ha gjort det. Dere er sikkert litt smånysgjerrig på hvorfor jeg inviterte dere hit. Dere skal få leke. Før vi dro hit, brukte jeg store ressurser på å konstruere et spill. Hvor dere må finne morderen blant oss. Hæ? Dette var ræva, Smøre. Jeg hørte dere skulle bo på Mørkelyhytta. Bodde en kar som kappa huet av kona si der oppe. Velkommen til åstedet. Her inne! Det har skjedd et mord. Hva faen? Du tror ikke det er meg? Jeg elsket henne jo. Jeg jobber med barnetv. Her går det for seg. Kom igjen, prøv da! Ingen kan ha gjort det, og alle kan ha gjort det. Og så husk! Ikke opp den for fremmede. Du er jo fremmed. Ja. Men jeg er lensmann.